Abdullah Killing, 3-0. 3 poeng. Hva synes du om kampen? Det var en vanskelig kamp. Det kunne gått begge veier. Men etter en nullskåring så begynner vi å styre kampen. Så går det bare for, etter det så er det bare brudd på banen nesten. Fortell litt om det målet du skårte. Var det et innlegg, eller skulle du ha noen pikkrysser der? Jeg tenkte å slå han inn mot Rebas, men straffet jeg litt ballen litt feil, så gikk han i den buen inn i målet. Og mål og mål. Så det er greit å få det målet. Du er jo russ i år. På hvilken måte påvirker det prestasjonen din på banen? Det er, jeg detter litt nær på nivået. Det er litt mer sleden, kan man si. Ja, det er litt mye festning, men har roet meg litt ned nå. Nå er det bare nesten fotball. Skal vi til Lyskloster på... Var det ikke Lyskloster vi skulle til? Skal vi der på søndagen, så det blir ikke noe ut med meg på lørdagen i hvert fall. Dere har jo sledet i begynnelsen av sesongen her. Hva var det som fungerte i denne kampen i forhold til tidligere? Vi har skjerpet oss. Det var litt mer enkeltspillere da. Nå har han blitt bedre som et lag, spiller som et lag, presser som et lag. Før var det bare enkeltspillere. Tror det er det vi har skjerpet med i denne kampen, så det er det som har gjort oss til bedre lag. Nå er neste kamp allerede på søndag mot Lysekloster borte. Gi oss et tips for den kampen. Det kan gå begge veier. Jeg har hørt de er godt lag. Men regner med Brodd seier den kampen også, etter vi har skjerpet oss nå. Så jeg vil tippe 2 eller 3-1 til oss. Lykke til med det. Tusen takk.